tema for i dag er «Du blir som de du er med». Du har sikkert hørt utsagnet «Du blir lik de du bruker tid med». Tro meg, det stemmer. Det har jeg lært etter over 30 år på denne jorden. Derfor, bruk tid med Jesus. Da blir du lik ham. Bruk også tid på salvede mennesker som lever med Herren. Da blir du lik de også. Beste måten å få gjennombrudd på er å følge, være sammen med mennesker som lever i det målet av gjennombrudd som du lengter etter. Amen. Det er litt sånn her at du blir lik dem du er med. Om du vil eller ikke, folk du bruker tid sammen med, du blir automatisk påvirket. Derfor kan man bli påvirket i en god retning, og man kan bli påvirket i en dårlig retning. Man kan ha dårlig selskap som fører ned, man kan ha god selskap som fører opp. Og det er litt sånn, man trenger å ha det litt i tankene. Og jeg kan si litt sånn her at vis meg dine venner, så skal jeg egentlig fortelle ganske mye om deg, hvem du er for noen. Egentlig bare ved å se hvem som er nær deg og hvem du bruker tid sammen med. Hvorfor? Fordi det er smittsomt. Det er den kulturen man får, og den kulturen man bringer med seg videre. Og derfor er det sånn at det er en sånn nøkkel å vite at man blir faktisk påvirket av andre. Man vet at kultur er faktisk smittsomt, og man blir faktisk formet etter hverandre. Så nøkkel her er egentlig å finne gode mennesker å være sammen med, og å ha mennesker som løfter deg opp. Det vi egentlig kaller for power friends. Power friends som er med på å se det beste i deg, som er med å løfte deg opp, som du vet at du blir oppmuntret å være sammen med, og som du vet at okay, de har noe veldig bra å gi deg også. Og det er litt av denne her, å ha venner som lever, i dette tilfellet, vi som troende, å ha venner som lever nært Herren. Gode venner. At de folkene vi omgir oss med, er folk som er med å løfte opp atmosfæren rundt oss. De er med å løfte opp Jesus. De er med å snakke liv inn. For er vi nær folk som snakker oss ned, som går rundt og sier, ja, du får ikke til noe, det blir ikke noe av deg, og du er ikke bra, og bla, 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 så er det med, om du vil eller ikke, så er det med å påvirke deg. Og det er helt greit at vi skal ha venner der ute, og være med mennesker og alt, men jeg sier, de nærmeste som du slipper av livet ditt, er faktisk viktig at du tenker på at det er god innflytelse, de gir deg i livet, sånn at du får lov til å vokse, at det ikke er mennesker som prøver å bryte deg ned, eller ødelegge for deg, eller noe sånt. For når de tingene skjer, så er det faktisk med på å rive det ned, og det vil man ikke. Så derfor trenger vi å ha det i tankene, ok, hvem er det vi bruker tid med? Hvem er det vi slipper inn tett på livet vårt? Og som troende er det også viktig at vi lever i både lyset, i åpenhet, og at vi slipper inn mennesker på livet. Vi skal ikke være sånn ensomme, får som sitter på hver vår tur eller noe sånt. Nei, vi er kalt til fellesskap med Kristus, fellesskap med hverandre. Og det fellesskapet er veldig bra og viktig. Og samtidig så trenger vi å skjerme litt av hjertet vårt. Kan vi åpne oss før, kan vi ikke åpne oss før. Og det er litt av denne her å faktisk både kunne analysere og ha det i tankene.